vafler. Vafler ikke vanskelig hvis du har lyst og tid. Instruksjon uformell fra grøten, mygge og meg selv. Vaflene blir bra. Slå kloa i en ledig kropp. Myggen, du må vaske opp, ok? Løpressa i gang. Eggene skal flaskes, og husk hendene må vaskes. Få farta nå. Melk og mel og rømme, det er vanlig type drømme. Men hva har vi glemt? Hva har vi glemt? Jo! Grøten strø litt sukker. Og ser jeg for, si stort du salt, og pøste opp i alt. Bakepulver, smelta smør, vanilje, sukker, jeg tror jeg dør. Løpressa i gang. Altså, vi må ha noe flere egg her. Kom igjen, grøten kan du ta slik. Ikke stek på ordentlig da, vet du, din jernpåsa. Når du forresten tar sjekk opp den der senile hetterotta di. Den er nemlig på vei inn i vaffelpressa her. Fordi den har hørt et av de der sløve ordtakene til far din, tenker jeg. Der er hjerterom, der er husrom. Kom til den grøten. Løpressa i gang. Eggene skal flaskes, og husk hendene må vaskes på part av om. Mett og mel og rømme, det er vaffel type drømme. Men hva har vi glemt? Hva har vi glemt? Ja! Grønnen strø litt sukker over døra. Kom igjen, Agir! Og se deg for, si stort du salt, og pøste opp i alt. Bakepulver, smelt av smør, vanilje, sukker, jeg tror jeg... Det er så god, Morskin! Gratulerer med dagen, Røyda! Gans! Morskin!